Jeg kommer til å presentere oss, som antageligvis er nærmere de fleste gründerbedriftene som er her på huset. Jeg har fått hvor mange minutter? 5 minutter. Lunsj, som du kaller det. Så jeg må være litt kjapp, men jeg kan jo si med en gang at det første jeg vil fortelle litt om, er våre erfaringer. Deretter vil jeg snakke litt om veien vår fram til Grønlands hus, og hvilke muligheter vi ser i markedet vi opererer i. Jeg skulle gjerne sagt at vi startet en garasje, sånn som Google, men det gjorde vi ikke. Vårt første lokale var, jeg fikk låne et klasserom av moren min, som driver med norsk og fransk undervisning. Så det var der vi startet. Ingenting lå til rette, vi hadde ikke god internettlinje, vi hadde ikke gode PC-er. Vi hadde i det hele tatt veldig lite som til vår fordel. Men vi var engasjerte, og vi ville starte. Så vi hadde kastet oss ut i det ganske brått. Ja, jeg følte meg trygg på at dette skulle vi få til. Så feil kunne man ta. Forretningsplanen og fremgangsmåten måtte revideres ganske tidlig. Så etter 2 måneder så satte jeg med et spørsmål. Skal digital markedsføring være det vi satser på? Og svaret ble ja, men ikke som et hovedprodukt. Det er enorm konkurranse på det, og markedet er mer eller mindre ødelagt av nettkataloger. Sånn som gule sider 1881-180, som ringer rundt og sier, har du lyst til å være synlig i Google? Alle disse gamle menneskene tenker at, aha, synlighet i Google, og så er det egentlig en kataloguoppføring. Dette har gjort at det å selge markedsføring, det krever innpass i markedet. Du må rett og slett ha etablert det. Så vi fant en annen approach etter å ha satt oss litt i tenkeboksen. Vi så at markedet for mobil var i ferd med å øke. Internett visste vi var en hit, men internett på mobil var fortsatt i sin spede begynnelse. Dette er 2 år siden. Det vi så var at norske forbrukere er helt i verdenstoppen når det kommer til å ta i bruk ny teknologi, mens norske bedrifter er helt i verdens bånd når det kommer til å tilpasse sidene sine. Det er klart, her er det et kjempemarked. Du har 40% i dag av søkevolum på mobil, og du har 10% av norske bedrifter som har en funksjonell løsning på mobil. Så vi mente at dette var en fantastisk mulighet, en god idé, og vi var tidlig ute. Problemet var at dette kunne vi ikke så veldig mye om når vi startet med det. Så det medførte at vi satt kanskje en 6 måneders tid og utviklet, testet programvare, og lette oss fram til det vi nå mener er den beste plattformen for å bygge kjappe, mobiltilpassede løsninger. Rundt den tiden her ble jeg også kjent med Thomas Marsdal, som er kjedesjef i mitt oppdrag. Så vi klarte å oppgradere oss fra klasserommet til moren min opp til Securitas-bygget, hvor de hadde svære lokaler som de hadde tatt over fra nettavisen. Det ga selvfølgelig ny giv, men det var fortsatt helt i sin spede begynnelse, og vi hadde ikke alt på klart til å begynne å selge. Vi håpet at gutta i mitt oppdrag kom til å flytte en del salgsfokus over på det vi jobbet med. Men siden vi brukte så lang tid, så rant det litt bort i sanda. Så det ble egentlig starten på min historie her på Grønlands Hus. Jeg datt innom Grønlands Hus for å besøke noen som driver med videoproduksjon. De var som vanlig aldri inne. Så da møtte jeg Erlend Sand, som sitter i styret på huset i trappa her sånn på vei ut. Han lurte faktisk på hva er det du vil, altså hvem er det du skal besøke. Jeg forklarte litt, altså vi har noen interaktive skjermer også, som er veldig interessante, som dere kan få se kjapt på. Og det var det han trigget mest på, altså en interaktiv type Windows-shopper. Så vi har 2 prosjekter, vi har mobiltilpassing av nettsider, og vi har interaktive skjermer. Og det var egentlig starten på, da flyttet jeg hjem på Grønlands Hus. Jeg har aldri gjort på det. Et utrolig dynamisk, levende miljø her. Du får gode sparringspartnere, mye gode erfaringer. Altså folk som har tråkket i de samme fellene som vi tråkket i etterpå. I det hele tatt. Det har vært en veldig trang fødsel. Og der vi hadde manglet mye kompetanse, vi manglet mye penger. Vi var litt for kjapt ute. I motsetning til hva du påpeker, vi hadde ikke en lang modningstid på disse ideene våre. Vi bare kastet oss på det. Grunnen til det var at vi så at vi hadde et veldig knapt tidsvindu. Altså vi var en av de første bedriftene som så dette her, som kastet oss ut i markedet. Og vi hadde dårlig tid. Vi ville ta en stor bit av markedet, ambisiøse.
å holde den prosenten mens markedet tar av. Dessverre så kan man ikke det med et lite salgsapparat. Man kan ikke erobre verden med det. Resultatet ble at vi har funnet ut at vi er nødt til å profilere oss mer som et produksjonsselskap i stedet for et medieselskap. De vi trodde var konkurrenter var jo reklamebyråer, mediebyråer og så videre. Men de er jo ikke konkurrentene våre. Vi kan være underleverandør til de. For det er de som har de store salgsapparatene som vi trenger for å komme fort ut. Og vi har egentlig hatt dårlig tid siden start. Og vi har jobbet beinhardt for å prøve å nå det. Og vi er ikke helt i mål. Men vi føler vi er på god vei. Og så kom det et vendepunkt for 2 måneder siden, hvor partneren min dro meg med et møte med OMG. En veldig flink strateg i OMG, som sa at dere må bare slutte å være et mediebyrå. Dere må være et produksjonsbyrå. Dere må selge inn til mediebyråene, for der er det en skjult marked. Og etter at vi begynte å gjøre det, så har vi fått en mye mer positiv respons. Det som trigget oss til å begynne med noe helt annet enn digital markedsføring var kort og godt et seminar jeg var på i regi av Google, hvor Google-sjefen i Norge siterte Google-sjefen i verden, Eric Schmidt. Og han sa, de som ikke har en mobilstrategi har heller ikke en fremtidsstrategi, kort og godt. Som du kan si, med 40% av søkevolumet på mobil, og med 10% av bedrifter med en tilpasset løsning, så ser vi at her er et enormt marked, og selv om vi får en del konkurrenter, så vil ikke de klare å dekke det behovet som kommer nå. Ja, det var det vi skulle jobbe med. Hva nå? Vi hadde ikke veldig mye erfaring med det. Vi har litt erfaring med webdesign. Så det medførte da, som sagt, 6 måneder med intens studie og veldig lite penger. Knekkebrød til middag og 16 timers dager. Denne perioden kan nok best karakteriseres som den berømte dødens dal. Det var ganske hardt å overleve den perioden. Vi hadde omtrent ingen midler. Vi hadde bare pågangsmot og stor entusiasme for prosjektet. Og en klokketro på at dette kunne vi få til. De erfaringene som jeg har gjort meg er: ikke bruk masse tid på forretningsplanen. Vel å merke hvis du er et selskap som oss med dårlig tid. Jeg skrev en fin forretningsplan, jeg brukte mye tid på å formulere meg riktig, kalkyler i det hele tatt. Jeg så på den et par ganger, og så har jeg aldri sett på den. Og der er den ligger. Og det var en uke med hard jobbing for å få den på plass. I tillegg så fant jeg ut at adjust as you go, tilpass deg, altså veien blir til underveis, spesielt når du jobber med ting du aldri har jobbet med. Du er nødt til å, altså spesielt i et marked som utvikler seg så fort, så er du nødt til å ta ting litt sånn på sparket. Så i vår setting så var det faktisk helt riktig å fokusere mindre på forretningsplan, selv om vi gjorde det. Ha klare mål og prioriteringer er veldig fornuftig. Det er kanskje det viktigste, og det å sette milestones og tidsfrister. Selv om man bryter dem, selv om det er fullstendig skivebom, så er det et eller annet konkret du kan holde deg fast i. Noe å jobbe mot. Og der har jeg, ja, der har jeg en vei å gå. Jeg har ikke vært så flink på tidsfrister. Ting har vært litt flytende. Men jeg ser helt klart at det hjelper på motivasjonen. Ser du en ny trend på tidlig stadie, så kjapp deg. Kort og godt. Vi har dårlig tid, og det tar ikke lang tid før konkurrenter plukker opp at her er det et marked. Nå har vi 1881 som puster oss ned i nakken, så kommer det å komme en kjempelansering snart. Så vi ønsker å alliere oss nå med Niro eller 180 for å gruse konkurrenten deres på startstreken. Så får vi se om det funker. Og knytt for all del til deg de riktige menneskene og bygge et nettverk. Delta på seminarer, fagseminarer, delta på mingling. Har du tid til det? Delta i debatter på nett, blogger. Bygg deg opp en autoritet og en faglig troverdighet på det du driver. Og så må du være beredt på å jobbe veldig, veldig, veldig mye. Tjene veldig, veldig lite. Så du må ha klokken på det du driver med. Jeg kan vise... Jeg glemte å vise... Kan jeg få spørre? Selvfølgelig. Ja.
Du sier mobiltilpasset, vi snakker responsivt. Vi snakker både responsivt og dedikert. Ok. Så du kan si responsivt er det beste hvis det bygges perfekt. Ja. Men nå har de kjørt en test av de 100 største retailerne i USA. De har funnet ut at lastetiden på responsive sider er 4-5 ganger større enn på dedikert mobilløsninger. Fordi du har så mange parametre, du må ta hensyn til tablet, du må ta hensyn til PC, store skjermer, små skjermer, portrettmodus, landskap. Altså det er fint med en responsiv underliggende arkitektur på en nettside. Men en tablet har jo større skjermoppløsning enn det min PC har. Jeg liker å se følgeversjonen av en webside på tablet. Og funker den ikke i portrett, så tar den i landskap, så det er på en måte ikke så kritisk. Folk kan sette seg litt blinde på det. Altså en god responsiv løsning koster godt over 100 000 kroner, og det er mye vanskeligere å designe for conversion. Action-knapper. Snakker du nå dedikerte landingssider da? Dedikerte løsninger, altså vi har et eksempel, for eksempel Grinnernes hus har en dedikert løsning. Dette er en dedikert løsning. Er det god løsning? Det er jo definitivt bedre enn dette her, så du kan si, du kan kanskje lage en responsiv løsning som er bedre. Men med det budsjettet som Soria Moria har forespeilet meg, så er det fullstendig uaktuelt for oss å ta en sånn type jobb. Dette her, her tar vi bare hensyn til en device, fordi denne siden ser du kun fra en mobil. Ergo, vi vet at kunden er på mobil, vi vet at kunden bruker mye, har et annet bruksmønster. Kortere tid inne på siden, knapper, ring, finn oss på kart. Ikke sant? Altså Soria Moria ligger jo så utrolig bortgjent. De henvender seg jo da til en kundemasse som er på farta, ofte. Det er klart, å komme inn på den siden der og navigere til Soria Moria er helt håpløst. Her har du en lignende side. Vi kan legge opp alle mulige knapper, share-funksjoner, og vi kan putte de inn i appen i knapper, og fokusere på konverteringen på en helt annen måte enn det du kan på responsivt. Sundvolden Hotel er et godt eksempel på at du kan få det til med responsivt. Men det er sjelden jeg ser en responsiv side som er designet for conversion. Det er klart, det er avhengig av bransje. Er du en nettbutikk med integrasjon mot kassasystemer? Er du en avis? Altså, i visse kriterier har du søkefunksjon internt, database. Noen hindringer vil det være på en sånn løsning, men det koster en tid der. Og den ser ofte penere ut. Kort og godt. Og det er 100 ganger bedre enn det. Og jeg er mobiltilpasset. Vår største kunde er Norsk Gagne. Jeg er mobiltilpasset nettsiden deres. Det fungerer superstabilt. De er kjempefornøyde. De måtte betale meg knappe 15 000 kroner for løsningen. Den responsive løsningen skulle de ha på plass for 1,5 år siden. Den er fortsatt ikke på plass. Hvis du ser på Scania.se og Scania.no, så vil du se hvor stor forskjell det er på de to løsningene. Det er et godt eksempel. Den ene er fullstendig umulig å navigere. Den er fullstendig umulig å laste appen deres. Det er fullstendig umulig å se. Gå inn på Finn Partnersiden og se brukte kjøretøy. Altså, i det hele tatt, den er fullstendig ufunksjonell. Vi må stoppe det.